det blir en del 2 av 12 volt historien, tror jeg. Kort og enkelt, så i forrige video så vi på det at han ikke vedlikeholdslada, men etter litt reset og litt forskjellig, så kom vedlikeholdsladinga på plass igjen. Sjekk den forrige videoen hvis du ikke har sett den, så sjekk den først. Så i denne videoen her nå, så tenkte jeg at da skal vi se litt på hvordan oppfører bilen seg nå, etter at vedlikeholdsladinga på plass, og state of charge-verdien på plass. Så jeg har tatt et bilde her nå, rett før jeg låste bilen. Den på 92%, så vi har verdien. Og samme som sist, så setter jeg bilen i offline-modus, for å unngå at det blir forstyrrelser med appen. Og så tenker jeg at vi setter tilbake igjen måleinstrumentene, og kjører ampere og voltsjekk på samme måte. Kjører en ekstra låsing av bilen, og så begynner vi å ta tiden igjen, og så ser vi om det samme som skjer, hvor lavt ned går volten, og så skal vi se om vi også får catcha om han velger å sette i gang noe vedlikeholdslading, eller velger han å gå veldig lavt, og kun for eksempel vedlikeholdslade 1 til 2 ganger i døgnet. Jeg litt spent på resultatet der, hvordan han håndterer det, men jeg tenker, hvis han, som flere påstår, bilen vedlikeholdslader 2 ganger i døgnet, ved behov da, så tenker jeg at det holder sikkert. Det gjør i hvert fall at bilen holder seg i live, selv om volten blir litt unødvendig lav til tider. Så med det, så setter vi i gang. Jeg tenker at jeg bare raskt kobler på igjen måleinstrumentene, og så kommer vi i gang med testen. Sånn, da vi straks klar. Nå har jeg koblet meg inn på polklemma der, sånn at den har kontakt. Det går da via måleinstrumentet og inn til batteripolen. Og i tillegg så har jeg, så vi ser volten. Og da tenker jeg å gjøre oss klar og starte testen nå når klokka akkurat på en hel time, slik at det enkelt å følge med tiden. Så når klokka hel, så setter vi i gang testen ved å låse bilen og legge nøkkelen bort. Ja, da den jo i gang igjen. Og dette 30 minutter etter den siste gangen den våkna. For den våkna, jeg glemte å sjekke tidspunktet, men jeg har jo tidspunktet på kamera. Kanskje jeg legger det på skjermen. Men etter cirka
Rundt 10 minutter etter at den hadde gått ned på 0,22 ampere, så gikk han opp, så gikk han ned igjen. Tok cirka like lang tid og alt det greiene her, men nå er det 30 minutter etter det. Ja, da har det gått nok en halvtime, pluss de 11 minutter ekstra for den ekstra gangen han var aktiv. Men det er en halvtime nå, akkurat siden forrige gang, og den trekker strøm. Og vi ser at den fortsatt ikke velger å lade 12-volts batteriet. Da er den i gang igjen. Og det er på minuttet. 30 minutter siden sist. Og hvis alt stemmer med forrige gang, så er dette den siste runden. Den vil trekke så mye strøm. Jeg vet ikke hvor lenge etter, men det skal vi finne ut nå. Men nå vil den mest sannsynlig havne ned på, var det vel 0,04 ampere, innen 30 minutter. Og vi ser at den fortsatt, så langt i hvert fall, ikke velger å lade noe 12-volts batteri. Så da fortsetter vi å vente og se hvordan det går. Der gikk den ned til 0,04. Det tok da rett og slett 1 time og 52 minutter. Så vil jeg tippe at det er slik at vi så jo at den etter kort tid våkna litt igjen. Og den første dvalen den var i etter jeg låste bilen, når han fikk roa seg ned, der var amperetrekket litt høyere enn de neste gangene. Så jeg tror egentlig at det er på en måte etter der den begynner å gå litt mer ned. Men det viser at det tar nesten 2 timer å få den bilen her til å gå i dyp dvale, og mest sannsynlig nå så vil han holde denne dvalen her. Men jeg har tenkt å vente noen minutter til neste halvtime tikker inn. Det er da om 20 minutter, altså da er det 30 minutter siden forrige gang den var våken. Bare for å se, nå ser jeg at den gikk plutselig opp til 0,19 igjen, så den har ikke helt bestemt seg for hvor mye som skal hvile her. Og der går den ned igjen. Så om den går litt opp nå ofte, eller om det er på 30 minutter, det vet jeg ikke. Ja. Da er vi på 1 time og ganske nøyaktig 50 minutter, tenker jeg. Så ser vi at det er noe som foregår. Så det er fortsatt 10 minutter til det har gått 2 timer. Fra den dypeste, eller den første sånn litt dypere dvalen. Så det ser ut som det nå skjedde litt grann akkurat på 2-timersmerket etter at bilen ble låst. Så får vi se om 10 minutter om den gjør noen ting til også da. Nå har det gått 2 timer og 12 minutter etter bilen ble låst. Så hvis jeg har
kontroll da, på tida, så tar det omtrent 1 time og 40 minutter før bilen går i en dvale som gir 0,04. Ja, da var den testen unnagjort. Og vi ser jo at den oppfører seg på samme måte nå som den gjorde ved første testen i del 1 av videoen. Den våkner hver halvtime. Jeg oppdaget nå, som jeg ikke merket i første testen, at han våkner nok igjen etter veldig kort tid etter låsing, og så starter på en måte 30 minutters intervallet etter det. Og da vil han være ferdig på litt under 2 timer. Da går han i dyp dvale. Og så er det jo sånn at selv om den nå har variabelen, vi har sett at den faktisk driver vedlikeholdslading, så er det som antatt, den vil ikke ta noe vedlikeholdslading innenfor disse 2 timene. Den holder på med å gå i dvale. Den vil nok gjøre det 1 til 2 ganger i døgnet, tipper jeg, ved behov. Så den vil nok redde seg inn igjen. Det går nok greit. Og vi startet jo med 92% på batteriet her, på 12 volts batteriet. Og når jeg koblet på nå etter at vi var ferdig, og sjekket status igjen, så var vi nede på 86% av batteriet. Det er på 1 runde med den, å få bilen i dvale. Det neste jeg vil sjekke da, det er rett og slett at jeg har nå slått på igjen Bluelink, tatt bort offline-modus. Så tar vi nå og lar bilen gå i dyp dvale igjen, ned til 0,04 ampere. Og så skal jeg via mobiltelefon vekke bilen ved å be om en status. Så skal jeg se hvor lang tid bruker han da på å komme tilbake igjen i dyp dvale på 0,04 ampere. Jeg er litt spent på om det også vil gjøre at han på 3 halvtimer vil komme til å øke forbruket like drastisk. Så hvis han gjør det, så tenker jeg at det å be om status på bilen, det vil jo i hvert fall være ganske strømkrevende. Ja, da er bilen tilbake igjen på 0,04 ampere, og vi er på 11,9 volt. Da skal vi gjøre neste test, og det er å vekke bilen via Bluelink. Så jeg åpner Bluelink-appen her. Så må jeg velge bilen for å komme med inn igjen etter at den var i offline. Da ser vi at bilen våkner. Bare ved å gå inn. Jeg har ikke fått helt nyeste status her, men dette var faktisk nok. Bare å åpne appen og velge bilen. Jeg velger å hente status, for det er jo gjerne det man ønsker. Det ser du, det trigger enda mer. Det vekker bilen skikkelig. Så da har jeg fått status 1931. Jeg lukker appen, sånn at den er helt lukket. Og vi tar nå tiden og ser hvordan bilen oppfører seg, og hvor lang tid det tar før vi kommer tilbake til 0,04. Da er den tilbake på 0,04 ampere. Ja, da har vi fått testet litt mer. Vi ser jo at fra jeg setter på telleren til han går ned igjen i 0,04 ampere, så tar det 11 minutter. Det kan tenkes da at det er en timeout egentlig på 10 minutter, fra på en måte appen mener at han har gjort seg ferdig med den forespørselen. Så går det 10 minutter, så går den tilbake. Det er ikke så ille det, egentlig. Så jeg er fornøyd med at det går såpass raskt. Jeg synes jo da at når du låser bilen, så burde det gått like raskt å komme ned på 0,04.
Så vi kan håpe på at hun da gjør noe med softwaren i en senere anledning. Og jeg tenker at er bilen våken, og state of charge ikke er 100%, hiv på litt strøm på det 12-volts batteriet når du først holder på. Tenker nå jeg, hvis jeg skulle ha programmert dette her. Men jeg tenker at dette viser i hvert fall hvordan bilen fungerer, og for vanlige folk som ikke har kjøpt seg ODB2-dongel og sånne ting som jeg har gjort, så er det vanskelig å vite om bilen faktisk vedlikeholdslader før det egentlig har gått galt. Man kan ta minuspolen som vi så. Kanskje det hjelper. Kanskje du må fjerne feilkoder. Vi får se. Jeg kommer til å prøve å finne ut av det ved en senere anledning hvis denne bilen mister verdien igjen. Så følg med. Så kanskje det blir mer 12-volts videoer i fremtiden også. Takk for at du så på. Ha det bra.